Ting har masse som måles i antall kilo. Og når vi bruker denne måleenheten her, kilo, så kan det være greit å vite nøyaktig hva kilo egentlig er. Så utgangspunktet for å definere en kilo, det er at en kilo er massen til en liter vann. En av de minste massene som vi kjenner til i universet som vi bor i, det er massen til et elektron. Og massen til et elektron er så liten at vi må skrive 0,00000 veldig mange nuller og så noe før vi kan skrive kilo bak. Så for å slippe unna de nullene så kan vi bruke standardform. Så vi har 9,1 cirka ganger 10 opphøyd i minus 31. kilo. Så det er en veldig, veldig, veldig lav masse. Veldig liten masse. Elektroner, de er veldig, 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 veldig små. Men hvis vi skal bruke da kilo, som er med utgangspunkt i 1 liter vann, så er et elektron så mye mindre i forhold til 1 liter vann, at vi må bruke et så lite tall. Men den har en masse, og den er ikke lik null. Den er større enn null. Massen til jorda, det er litt mer. Jeg har prøvd å tegne jorda her. Så massen til jorda er 5,97 ganger 10 i 24. kilo. Så det er veldig mange nuller her, bare at nullene kommer før komma. Og ja, det kan jo være gøy å se hvor mange ganger flere kilo er jorda enn et elektron. Det kan regne ut det. Så det må bli noe sånn. Jorda har en masse som er massen til jorda delt på massen til et elektron. Det er lik 6,55 ganger 10 i 54 ganger så stor masse. Ja, har en masse som er så mange ganger så stor som massen til et elektron. Så det er en veldig stor størrelsesforskjell her. Hvis vi skal si det her med vanlige ord, så må vi si noe sånn som at jorda har en masse som er 6,55 milliarder, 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 milliarder ganger så stor som massen til et elektron. Så det sier jo litt om forskjell. Men nok om det. Det viser seg at alle masser, eller alle samlinger av masser, skaper et såkalt tyngdefelt rundt massen. Så la meg prøve å tegne en tegning av det her. Jeg kan nå ta og kopiere denne jordkloden. Jeg skal vise det. Dette tyngdefeltet, det er sånn et usynlig tyngdefelt, det skaper denne massen som jordkloden har ved å bøye rommet rundt seg. Jeg skal ikke forklare det noe mer bedre enn det, men vi kan tenke på det som at jordkloden bøyer rommet rundt seg. Og det tyngdefeltet, jeg skal si noe om hvordan det oppfører seg, det er sånn at det virker innover mot midten av massen. Så tyngdefeltet peker innover mot midten av jordkloden her. Så vi ser her at ja, jeg prøvde å tegne noen piler som viser eller illustrerer hvordan tyngdefeltet, den har en retning som virker innover mot midten av denne massen, som i det tilfellet her er jorda. Tyngdefeltet, det har en styrke. Det har jeg prøvd å vise med forskjellige graderinger av det her tyngdefeltet her. Det er styrken på tyngdefeltet er sterkest akkurat ved overflaten av massen. Der er tyngdefeltet størst. Og så blir det svakere og svakere jo lenger bort du kommer fra massen. Og så blir det egentlig også svakere og svakere hvis du nærmer deg midten av jordkloden. Hvis du borer et hull og lager en hule midt i midten av jordkloden, så er det sånn at alle massene rundt er jo symmetriske rundt deg, sånn at det blir trukket like mye. Eller tyngdefeltet blir like mye i hver retning. Så til sammen så er det ikke noe særlig tyngdefelt inni midten av jordkloden. Eller du kan godt si at tyngdefeltet er veldig sterkt, men det er like sterkt i hver retning. Så du får ikke noe sånn effekt ut av det. Derfor er den størst på overflaten. Og på jordkloden da, så har vi jo
Tyngdefeltet på overflaten her på jordkloden er 9,81 meter per sekund i andre. Det er størrelsen en måler tyngdekraften her med. Og det som er veldig spesielt med tyngdefelt, er at hvis du plasserer en annen masse her inni et tyngdefelt, så vil det oppstå en kraft som dytter denne massen i samme retning som tyngdefeltet som den blir plassert i, med en kraft som er lik produktet av massen til den tingen og styrken på tyngdefeltet akkurat der. Og det er litt interessant. Og det er jo egentlig det som er forklaringen på hvorfor alle ting rundt omkring på jordkloden, de blir presset ned mot bakken. Så en som er i Australia, han blir presset opp sånn, i forhold til hvordan vi ser det her. Og en på Nordpolen blir presset innover mot midten av jordkloden. Og den kraften som er jo det er en slags usynlig kraft som bare oppstår når du har en masse i et tyngdefelt. Den er også da lik massen ganger med styrken på tyngdefeltet. Og denne kraften kalles da for newton, et antall newton. Så en person på 75 kilo, hvis den personen befinner seg i et tyngdefelt som har en størrelse på 9,81, det er et slags usynlig tyngdefelt her. Dette tyngdefeltet har en størrelse på 9,81 meter per sekund i andre. Og retningen på tyngdefeltet, det er denne retningen her, ned mot bakken. Så er kraften her, som personen blir dyttet ned med av en usynlig kraft, det er 75 ganger 9,81, og så blir benevningen newton. Og det er litt spesielt det her, men det her er jo det som er forklaringen på hvorfor jorda går i bane rundt sola. Sola skaper et kraftig tyngdefelt, og som er selvfølgelig sterkest på overflaten av sola. Det blir svakere og svakere ut igjennom, men det er fortsatt sterkt nok til å holde jordkloden i bane rundt sola. Jordkloden har en hastighet som går sidelengs i forhold til retningen mot sola, og den farten er akkurat stor nok til å kunne gå i bane, at den ikke faller ned mot sola. Men det betyr jo at selv veldig små ting genererer hvert sitt tyngdefelt. Et lite elektron, til og med et lite elektron, skaper et knøttlite tyngdefelt rundt seg. Men det er så lite, det tyngdefeltet, at det ikke har så veldig stor påvirkning på ting rundt seg. Men det går an å måle, hvis du tar to blykuler, så går det an å måle og se at de blykulene de vil tiltrekke hverandre på grunn av tyngdefeltet som de skaper. En annen egenskap med masse, det er noe som vi i fysikken kaller for treghet. Og treghet, det er litt dumt kanskje å bruke det ordet, fordi vi forbinder det med noe annet enn det vi sier det i fysikken. Men treghet, det betyr to ting. Det ene, skal vi se, det er at man må bruke kraft over en viss tid for å endre farten til en masse. Hvis en skal kjøre bil, så må du bruke kraft som skyver bilen fremover i en viss tid for å endre farten. Jo større massen er, jo mer kraft og eller jo mer tid må en bruke for å endre farten like mye. Så masse har en slags egenskap som vi kaller for treghet, som gjør at en masse har egentlig ikke lyst til å bevege seg, eller
Det er egentlig litt galt å si det sånn. Hvis en masse først har fått en fart, så vil den farten være der hele tida, med mindre massen blir påvirka av noe annet. Så kan vi ha et eksempel på det her. Skal vi se. Hvis vi har en personbil på 1500 kilo, og en litt stor trøkk på 3000 kilo. Begge starter på ved å stå stille, og skal endre hastigheten opp til 30 km i timen. Da trenger personbilen for eksempel halvparten så mye kraft over like lang tid som denne trøkken. Eller du kan godt si at trøkken, den trenger med samme kraft, så trenger trøkken dobbelt så lang tid på å nå 30 km i timen, fordi massen er dobbelt så stor. Så det er vanskelig, eller en trenger mer kraft, eller en må jobbe mer for å endre hastigheten på noe som er veldig tungt i forhold til noe som er veldig lett. Det er et resultat av treghet. Det er en siste ting her som jeg vil fortelle litt om. Det er massetetthet. Massetetthet, det er rett og slett hvor mye masse vi har samlet på et gitt volum. Så hvis du skal regne ut massetettheten på en svamp, for eksempel, en svamp som er helt tørr, så regner du, så veier du svampen, og så finner du ut massen, og så deler du på volumet av den svampen. Og da får du et uttrykk for massetettheten. Så det kan godt si er hvor mange kilo det er per volumenhet i den tingen. Og det som er standard målenhet på massetettheten, det er antall kilo per kubikkmeter. Og massetettheten her, den kan en godt ha en tabell på. En luft har massetetthet som er 1,3 kilo per kubikkmeter. Så lufta som er rundt oss, den har en masse. Lufta består jo av atomer eller molekyler, og hver av molekylene har en masse. Og per kubikkmeter så veier lufta ca. 1,3 kilo. Siden det er 1000 kilo ferskvann i en kubikkmeter med volum, så får vi massetettheten til vann, eller vanlig ferskvann. Det er akkurat 1 ganger 10 i tredje. Eller 1000 kilo per kubikkmeter. Det er 1000 kilo vann per kubikkmeter vann. Grantre har lavere massetetthet enn vann. 600 kilo per kubikkmeter. Og bly har mye høyere massetetthet. 11.000 kilo per kubikkmeter, cirka. Og det vil si at bly vil synke ned til bunnen av en bøtte med vann, mens tre vil flyte. Siden det er tyngre, altså bly er tyngre, så det får større kraft på grunn av at det er større masse her per volumenhet med bly i forhold til hvor mye masse det er per volumenhet med vann. Da vil blyet oppleve en større kraft på grunn av at blyet blyet er jo i tyngdefeltet til jorda, så vil det oppleve en større kraft enn det vannet har. Derfor vil blyet vil bli tvingt ned til bunnen av vannet. Men treet her, det har opplevd en mindre kraft ned mot jorda, og vil derfor bli skyvd opp av vannet, som har større kraft ned mot jorda enn det treet har. Fordi 1000 ganger 9,81 er større enn 600 ganger 9,81.